Klokka 11. Det lørdag 6. november i dag. Kjæresten min dro for en time siden, for han skal til Sverige med noen kompiser. Har vært våken siden, klarer ikke legge meg igjen. Og tenker at det er greit, fordi i går så sov jeg til 1:30. Jeg ønsker jo å være en av disse influenserne som klarer å stå opp klokka 8 og liksom ha en jobbdag fra 8 til 4. Men jeg funker ikke sånn. Men jeg er nødt til å funke sånn noen ganger. Hvis jeg skal kunne klare å sende mail med folk jeg har samarbeid med, eller skal ha møter med, eller... For de sender jo mail klokka 10. Jeg kan jo ikke svare når klokka er 3. Det går ikke an. Så en form for rutiner er jeg nødt til å skaffe meg. Men ja, i hvert fall, jeg tenkte å vlogge i dag. Det er ingen hjemme her, bortsett fra kusina til Mathilde. Mathilde sover borte i natt, så... Jeg må sende en melding til Mathilde og spørre om hun fremdeles er her, for det tør ikke jeg gå ut og sjekke selv, sånn at jeg kan få vlogga. Så jeg må sende Mathilde en melding. Dere har jo fortalt meg at dere savner mine gamle vlogger, og da mener jeg gamle vlogger, sånn fra 2015, typ, hvor jeg bare gikk rundt og vlogga om alt og ingenting, snakket om bæsj og sånn. Så det er det jeg skal gjøre i dag. Jeg skal gå rundt og snakke om bæsj. Neida, men litt mer sånn er det at jeg ikke har så mye å gjøre, men at jeg bare går rundt og snakker og tuller og tøyser. Og da har jeg bedt dere om å stille meg noen spørsmål som jeg kommer til å svare på utover i videoen. Jeg er så trøtt, da. Det er veldig typisk meg at jeg våkner veldig tidlig, klarer ikke å sovne på noen timer, så jeg ligger i senga i flere timer, spiser mat, og så sovner jeg. Så vi starter med et spørsmål, det kan vi gjøre. Ser du på norsk reality-program? Norsk reality? Jeg ser ikke på reality. I hvert fall ikke norsk. Og det er fordi at, for det første så synes jeg nordmenn er veldig kjedelige på TV. Folk gjør ting på TV bare fordi det er på TV. Og i Norge så bruker de også bare de samme kjendisene hele tiden. Ja, nei. Jeg ser ikke på norsk reality. Du snakket om det angående alkohol, du slet litt med. Hvordan går det nå? Du hjalp meg å slutte. Takk. Wow. Det var jo noen måneder inn i korona, hvor jeg lagde en video til dere at jeg hadde litt alkoholproblemer. Det gikk bare riktig veien. Spesielt også etter at jeg fikk meg kjæreste, så har jeg på en måte sunnere ting da, å forholde meg til i hverdagen. På den tiden så drakk jeg jo flere ganger i uka og dro på byen og sånn. Men jeg har klart meg. Jeg drikker veldig sjeldent. Kanskje et par helger i måneden, ikke det engang alltid. Så det går veldig bra. Så gøy å høre at den videoen hjalp deg. Skal vi ta et spørsmål til før jeg står opp og begynner med min hudreward? Hudreward? Nei, det er svensk. Vårrutin. Hudrutin. Ja. Hvilken farge skal du farge håret neste gang? Dette har jeg gått og snakket med venner om, for jeg begynner å bli lei og trekke safe-kortet, hvor jeg bare har vanlige hårfarger. Før blondt så var jeg jo brunette. Jeg har veldig lyst på blått hår. Enten skikkelig blått, eller lilla. Men da skal det være litt sånn vintage lilla hår. Åh, men jeg vet ikke. Håret mitt er så slitt, jeg vil bare ta vare på det. Men samtidig så vil jeg ikke gå sånn her. Ok, så dette er bare meg som prøver å tørke en bukse som ikke ble ferdig i går. And I need some pants! Som ble ferdig i går. Jeg har tørket de i natt, og de er ikke tørre. Og så vil jeg ha de på nå. Tja. Jeg har sjekket. Kusinen til Mathilde er ikke hjemme. Og da... kan vi råpe! Jeg har bedt kjæresten min om å kjøpe med én ting fra Sverige. Og det er denne pyttipanneposen i gul posen. Han spurte om jeg ville ha noe. Det er det jeg vil ha. Jeg er veldig glad i pyttipanne. Er det noe jeg har skjønt, så er det at jeg trenger en fucking baderomstol jeg kan sette denne kamera på. Nå prøver jeg liksom å sette den oppå her. Nå kan jeg stå sånn. Hello! Så, for de som ikke vet det, så handlet jeg inn de her ordinary produktene, pluss den her deep cleansing. Men, det jeg er så sinnssykt dårlig på, det er å huske å gjøre dette hver dag. Eller ikke bare det å huske det, men det å faktisk gidde å gjøre det når jeg kom på det, når jeg har lagt meg i senga, bare... Og så bare, hudrutine! Det er niacinamide. Den bruker jeg hver dag, både morgen og kveld. Og så har vi alfa-arbutin.
Den bruker jeg også ish hver morgen og kveld etter niacinamide, lactic acid, så jeg bruker 2 ganger i uka. Og så har jeg retinol, som jeg bruker 4-5 ganger i uka. Så nå skal jeg bare ta den hudrutinen, og så ses vi etterpå. Sånn. Og mens jeg venter på at den ene serumet skal trekke seg inn i huden, så er jeg sånn. Om det hjelper, vet ikke, men jeg føler meg tørre i trinne, hvertfall. Så jeg forresten så flink jeg var i går. Jeg hadde en veldig bra dag i går. Så da vasket jeg masse klær bortover her. Og det er det som er så positivt med min kjæreste, er at når jeg er veldig down, så er det veldig ofte at han er min medisin. Han motiverer meg til å være sånn. Han sier ikke sånn, gå, rydd huset, kvinne. Men han bare gjør meg så glad at jeg får lyst til å gjøre ting. Så ja. Jeg var til og med og besøkte foreldrene hans i går. Og det er jo ikke en typisk aktivitet jeg liker å gjøre hvis jeg liksom har en periode med mye angst og sånn. Men det var bare i går, det var bare en veldig, veldig bra dag. Ok, så tar vi på Alpha Arbutin. Det som er så dritt med det serumet her, er at, ja, det er ikke dritt. Det er bare at det gjør meg veldig glinsete. Og jeg er ikke så fan av å være glinsete. Så da har jeg jo skjønt at når man tar på en fuktighetskrem over dette her, så demper jo det den glinsen veldig. Men jeg har jo ingen bra fuktighetskrem. Jeg har liksom den her sånn Revital Lift fra Kiwi. Den var dyr da, men den er fra Kiwi. Men den fungerer bra da. Og en ting som jeg merker som jeg synes er veldig rart, og som kanskje dere vet svar på, nå skal ikke jeg snakke mer om hudgrenene her, men det er at hvis jeg har på fukt, hvis jeg sier at jeg bare renser trynet da, at jeg står opp men har ingen serum, og så tar jeg på fuktighetskrem, så er liksom huden min vanlig. Men hvis jeg tar på serum først, lar det trekke inn i huden, og så tar jeg på fuktighetskrem, så er huden min som en baby's butt. Den er så myk, til tross for alle de humpene jeg har i huden av akne og sånn. Hvorfor det? Gjør serumet meg liksom mykere i huden på så kort tid? Det som jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, etter jeg har tatt fjeset fullt av serums, er å stikke på meny. Det er kronersmarked på meny. Masse greier på 10 kroner. Jeg elsker det. Jeg kjøper som regel alltid for mye mat. Det er bedre med for mye mat enn for lite mat. For de som følger meg på Insta, så vet dere at jeg har akkurat lagt ut et samarbeid som jeg hadde der. Når det kommer til liksom min historie rundt uren hud og sånt da. Og jeg kan vise dere liksom hva det er jeg synes er vanskeligst. Fordi at jeg har liksom et par kviser her og der, eller at jeg er rød i trynet, det driter jeg. I don't give a shit. Det som jeg synes er vanskelig er, for eksempel hvis jeg står her, så ser man liksom teksturen i ansiktet mitt når lyset treffer sånn. Det er vanskelig å forklare, men for de som på en måte sliter med akne selv, da vet veldig godt hva jeg mener. Ja, det er sånne type scenarier som jeg synes er vanskelig. Men, som jeg har vært flink til å begynne å dritte i. I have a boyfriend, I have friends, and I have family. Hvem faen er det jeg skal være så jævla fin for? Og hvem er det som har sagt at man er fin når man ikke har kviser? Og hvem har sagt at man er stygg hvis man har kviser? Altså, who the fuck are you got? Så nå så tenkte jeg at jeg skulle ta meg en tur på butikken. Fordi nå er jeg opplagt. Jeg vet at jeg trenger å komme meg på butikken i dag. Så da gjør jeg det nå, mens jeg er opplagt. Nå mens jeg tør da. Fordi sånn at dere skjønner hva jeg mener. Jeg må ha kort. Jeg har nettopp brukt 5 minutter på å lete etter kortet mitt. Kom på at det lå jakka jeg brukte i går. Puttet det i den jakka her. Skulle nå finne kortet mitt. Fant ut at jeg puttet det i den jakka her. Sjekket lommene på den jakka her. Kortet mitt lå ikke der, den lå i bukselomma. Det er sånn ADHD-hverdagen min er hele tiden. Mister ting, glemmer ting. Ja, slitsomt er i hvert fall. Nå drar vi på butikken. Nå når jeg knepte jakka, så kom jeg plutselig på at det er lørdag. Og at det antageligvis er veldig mye folk ute. Men er det... Hallo? Men det er jo det her de kaller for eksponeringsterapi. Jeg hater eksponeringsterapi. Og det er jo å utsette seg selv for sånne her ting. Det som er greia er at det blir ikke noe bedre i den forstand at angsten forsvinner. Men hvis det ikke skjer noe, hvis det går bra, så er det lettere å huske på det til neste gang. Sånn at det er lettere å leve med angst. På en måte. Fordi er det noe jeg vet, så er det hvis jeg våkner opp en dag hvor jeg er veldig deprimert. Hvis jeg klarer å tvinge meg ut, så vet jeg det til neste gang jeg ikke har lyst til å stå opp, men det gikk bra sist gang. Sånn at depresjonen, eller nå i tilfelle angsten da, den kommer ikke til å forsvinne. Så det er jævla fokuset på det drittkameraet. Men det vil gjøre det lettere.
til neste gang. Og jeg vet at jeg ikke er den eneste heller, som er sånn, er på vei til døra, og så. Fy faen, hør, jeg driver og bruker så lang tid nå på bare, i hvert fall da, på vei til døra, sånn her. Og så hører du at naboen din er på vei ut, og da er det sånn, så pleier jeg å stå her. Her står jeg. For å høre når naboen ikke er her lenger, sånn at jeg kan gå ut. Let's roll, ikke det de sier. Først må jeg sjekke om jeg har nok penger på Børges konto, eller om jeg må overføre. Fordi det er flaut. Hvis jeg står på butikken og ikke har penger, kan overføre litt grann da. Ja. Ok. Da er det ikke noe. Jeg må på butikken. Jeg kan sjekke hvor mye melk jeg har, om jeg må kjøpe melk. Jeg trenger ikke kjøpe melk. Handleliste er jo noe jeg burde lage meg selv, men ja. Ok, da går vi. Ut og krige. Går overraskende bra enn så lenge. At jeg slutter å filme, så finner jeg meg litt flere varer. Jeg kan gå og ta en haul her for dere hvis dere vil. Og så går jeg til kassa, og så legger jeg på ting, og så innser jeg sånn, oi, det blir kanskje, jeg må kanskje overføre litt mer, fordi jeg prøver å bruke minst mulig penger. Hvorfor? I don't know. Og så tar jeg opp mobilen, fordi jeg tenkte, å, jeg kanskje må overføre litt til. Og så innser jeg at den overføringen jeg gjorde før jeg dro til butikken, gjorde jeg over til en annen konto. Og bare, å, herregud, nå har jeg hvertfall ikke råd, nå har jeg hvertfall ikke råd. Og så står det sånn hele tiden, failed, mens jeg tar på kassa, failed, jeg bare, nei! Og var forberedt på å bare måtte si sånn, vet du hva, bare, jeg må gå ut og få dekning og overføre penger her, så bare ta han bak meg. Men så ble det under det jeg hadde på kontoen, så da var det sånn, ok, herregud. Altså, jeg fikk helt noia, jeg blei så svett. Men det er sånn der, når jeg sto der, så tenkte jeg sånn, å, det her må jeg fortelle om, for faen, så jævlig krise og kleint. Men nå har jeg vært hjemme noen 10 minutter eller noe, og Tilde kom akkurat hjem, også til å snakke med henne. Og nå har jeg liksom fått litt perspektiv på situasjonen, og det er jo ikke noe verre enn å bare si, å, jeg skulle overføre penger, men det blei ikke noe, tar du han imens, så kommer jeg tilbake. I stedet for at jeg bare, med en hånd opp på kassa, med tingene nede i kurven, samtidig som jeg prøver å overføre. Altså, hvorfor utsetter jeg meg for sånne her ting? Er det noe som tar meg til grava, så er det stress, altså. Ok, skal vi ha en hånd? Jeg setter isbiter. Isbiter, er det noe som går, det går mye av isbiter her i hjemmet. Jeg må roe det. Ok, skal vi gå videre? Så kjøper jeg 2 yoghurt til. Fordi, I'm a big fan. Det er ikke plass inn i her, heller. Kjøpte den her, det er min favorittost har blitt. Det er mye fett i den. Men jeg tenker, livet er for kort til å kutte ut fett. Og disse to. Fordi når jeg lager smørbrød, jeg skal vise dere rett på hvordan jeg gjør det, så bruker jeg disse. Som smør. Fordi det blir mye bedre, smaker mye bedre. Kaviar og makrell tomat. Og så smør. Og juice. Og skinke. Og så kjøpte jeg også 2 tomatsupper. En vilti. Og mais. Og brød. Nå så tenkte jeg at jeg skulle spise litt mat. Og så har jeg lyst til å kjøpe meg en Mac. Jeg har så lyst til å kjøpe meg en Mac. Nå skal jeg lage meg mat. Da har jeg fått spist opp maten, og hver gang jeg spiser et sånn smørbrød, holdt jeg på å si ostesmør, jeg blir så kvalm. Og det er fordi jeg har så mye ost på. I gotta learn. Er det irriterende med TV-en? Men den videoen her er i et samarbeid med helsedirektoratet, fordi helsedirektoratet har kommet med 3 apper, hvor jeg i dag skal snakke litt om en app som heter Tankevirus, og vi skal bli kjent med den appen sammen. Tankevirus-appen er jo ikke ny, det er sikkert ganske mange som har hørt om den allerede. Jeg også har hørt om den, men jeg har ikke lastet den ned. Og jeg synes det er så fint at vi har kommet dit i dag hvor vi kan lære, og vi kan bruke apper som et verktøy. Og det jeg også tror er at hvis mange som har det vanskelig bruker apper,
som for eksempel tankevirus eller andre apper som skal hjelpe deg i hverdagen. Hvis disse blir tatt i bruk av ganske mange, så tror jeg at det kan være et lite håp om at vi blir færre og færre som får... Altså, hvordan skal jeg forklare det? Hvis jeg for eksempel hadde brukt denne tankevirus-appen da jeg var 13-14, kanskje jeg hadde vært litt, fungert litt annerledes nå, jeg vet ikke. Fordi at man blir jo litt mer observant, og man... Ja, tankevirus er en prisbelønnet metode som beskriver negative tanker som ulike tankevirus som kan behandles med psykologiske vitaminer. Opplegget passer for deg som ønsker å bruke mindre tid på grubling og bekymring. Meg hver eneste dag. Og jeg er så spent, fordi jeg hørte så mye bra om den. Test ditt psykologiske immunforsvar. Test ditt psykologiske immunforsvar. Vi starter med en enkel test av det psykologiske immunforsvaret. Når du er ferdig med opplegget, kan du ta testen igjen og se utviklingen din. Din helse i dag. Flytt den gule sirkelen for å markere hvor god eller dårlig helsen din er i dag. Helsen min er jo ikke noe bra. 35. De siste 14 dagene. Hvor ofte har du følt deg nervøs, urolig og eller anspent? Ikke deltatt. Noen dager mer enn halvparten av tiden. Nesten hver dag. Den tiden her har jeg jo vært ærlig med dere og sagt at jeg ikke har det så bra. Hvor ofte har du vært plaget av at du ikke klarer å stoppe eller kontrollere bekymringene dine? Så kommer den her ADHD-en din da, som jeg lærer meg. Hvor ofte har du vært plaget av at du ikke klarer å stoppe eller kontrollere bekymringene dine? Det er jo også nesten hver dag. Hvor ofte har du vært plaget av liten interesse eller glede ved å gjøre ting? Ikke nesten hver dag, det er hver dag. Hvor ofte har du følt deg nedfor, deprimert eller følt at fremtiden ser håpløs ut? Nesten hver dag. Hvor mye har du vært plaget av mage- eller tarmproblemer? Jeg har jo vondt i magen hele tiden, og jeg vet at det kommer av angst. Det er veldig, veldig typisk. Jeg snakket litt med kjæresten min om det faktisk for noen dager siden, at jeg synes det er veldig rart at psykiske plager blir fysiske. Og det her har jeg også snakket med dere om på kanalen tidligere. En god del. Hvor mye har du vært plaget av ryggsmerter? I liten grad. Hvor mye har du vært plaget av smerte i armene, ben eller ledd? Av og til. Hvor mye har du vært plaget av hodepinne? De siste dagene har jeg hatt vondt i hodet 3 dager på rad. Jeg kan ta av og til. Hvor mye har du vært plaget av brystsmerter eller kortpusthet? Det har jeg hver dag. Det som jeg synes er kjedeligst med det, er at jeg hele tiden holder meg på hjertet, kjenner hvordan hjertet klapper, at jeg tar meg selv i å... Jeg puster bare her oppe. Hele tiden, aldri med magen. Hvor mye har du vært plaget av svimmelhet? I liten grad. Hvor mye har du vært plaget av trøtthet eller energiløshet? Det er hver dag. Hvor mye har du vært plaget av problemer med å sove? Det er også hver dag. Kjønn, kvinne, mann eller annet, kvinne, fødselsår, 93! Jeg ble 28 i november der, tenk på det. Redusert. Ditt psykologiske immunforsvar er redusert, og antagelig er du mye plaget av tankevirus for tiden. De fleste av oss har det sånn innimellom, men ikke alle tar grep for å gjøre noe med det. Det har du nettopp gjort. Veldig bra. Og vit at tankevirusene pleier å bli mindre plagsomme når du begynner med psykologiske vitaminer. Lykke til! Takk. Steg 2. Se tankevirus-serien. Psykologisk immun... Ah, ok. Du har sikkert hørt om kroppens immunforsvar, men visste du at det også finnes et psykologisk immunforsvar? Og at dette immunforsvaret har mye å si for hva du legger merke til i hverdagen. I tillegg skal vi teste oppmerksomheten din. Hva får du egentlig med deg? Dette har jeg vært med på før, og disse videoene er sånn 9 minutter lange, og jeg skal ikke vise dere alle, jeg skal bare se litt. Vi er alle forskjellige. Det finnes like mange måter å forstå verden på, som det finnes mennesker på kloden. Det hele avhenger av 2 ting. Hva du legger merke til, og hva du tenker om det etterpå. Jeg får frysninger. Jeg heter Hanne Brorsson og er psykolog, og i denne programserien skal vi kikke litt på hvordan hodet vårt fungerer. Ok, så det jeg gjør nå er at jeg ser disse filmene, de 4 korte snuttene her alene, og så ønsker jeg at dere gjør det samme. Og så kommer vi tilbake til videoen når vi har gjort det, ok? Det som er gøy er at 1 av 3 av disse videoene har jeg jo sett tidligere, dette med å observere. Jeg er jo kjempedårlig på å observere. Men fordi at jeg husket at jeg hadde sett den her før, så var det at jeg kom på at dette la jeg ikke merke til sist gang, så jeg må prøve å gjøre det nå. Men det var ekstremt mye nå i den videoen her som jeg ikke husket, og som det viste seg at jeg heller ikke så
i den observasjonsvideoen. Så det var veldig gøy. Og en ting som ble nevnt i den videoen, altså de videoene her så bra. Det så mye nyttig informasjon. Det veldig mye informasjon, og det kan hende at man trenger å se det i forskjellig tempo. At du ser litt da, og så spiser du litt, og så ser du litt da. Men det jo dette med at, ja, nå kommer jeg ikke på hva det var, men jeg synes det veldig interessant at det liksom tankevirus. Hvor mye det hindrer deg. Alt sitter i ditt eget hode. Men det handler jo ikke bare om å skifte fokus, sånn som veldig mange tror, som ikke har tankevirus, eller har så mye tankevirus, og som veldig sånn skal være lære folk som sliter med tankevirus, eller som har angst og depresjon, at ja, men har du prøvd å bare tenke positivt? Har du prøvd yoga? Har du prøvd? Etter jeg har sett de tre videoene, så kommer det opp noe her. Nye tips i 20 dager. Gratulerer, du har nettopp kommet deg til steg 3. Og her vil det daglig dukke opp et nytt tips som hjelper deg å takle tankevirus. Vi varsler deg så snart et nytt tips tilgjengelig. Ok, så steg 4 har det virket? Test deg selv igjen. Så om 20 dager så skal jeg teste meg selv igjen, så hvis dere gira på det, så kommer jeg til å vise dere mitt resultat. Og jeg spent. Jeg synes det gøy at ting som dette sånn at det følger med. At det følger med på deg da, hver dag. Så da kommer det tips til meg i morgen. Gleder meg. Men skal vi svare på noen flere spørsmål? Det kan vi gjøre egentlig mens jeg rydder stua. Fordi stua litt rotete. Altså både i går og i dag. Eller jeg kan også vaske litt klær. Fordi jeg har... Ok, nå må jeg bestemme meg for. Nå må jeg gjøre en ting om gangen. Vi begynner med stua. Vi skrur på lyset. Litt lys. Merker dere at jeg i godt humør i dag? Det veldig deilig. Det veldig avslappende for kroppen min å ha det bra. Skal vi se da om vi finner noen flere spørsmål her. Hvordan har du det, og hvordan klarer du å være så åpen? Takk som spør. Det hyggeligste man kan gjøre jo å spørre andre om hvordan de har det. Og om personen velger å svare, ærlig eller uærlig, opp til den personen som svarer. Men jeg tror at uavhengig om personen svarer ærlig eller ikke, så det godt å høre. Det godt å høre at noen bryr seg. Men jeg har det i dag. Så har jeg det bra, og det derfor jeg har valgt at jeg ville vlogge. Og det derfor jeg har vasket klær, og det derfor jeg har gått på butikken alene. Og det for at i dag har jeg det bra. Men en ting som jeg synes veldig vanskelig, å beskrive hvordan jeg har det. Så hvis noen sier sånn, har du det bra? Så det så lett å si sånn, ja, men jeg vet ikke om jeg egentlig har det bra. Hva vil jeg si å ha det bra? Hva vil jeg si å være lykkelig? Skjønner dere hva jeg mener? Det at man tilfreds med seg selv? Det at man har kjæreste? Det at man forlovet? Det at man har masse venner? Hva vil jeg si å ha det bra? Har du det bra? Jeg vet ikke. Det jeg vet at i dag har jeg energi. I dag er jeg positivt innstilt til ting. Betyr det at jeg har det bra? Ja, kanskje. Så det. Det det som skjer. Det det som skjer. Det det som skjer! Se hva som skjer! Åh, det TV2 sitt gamle sånn motto? Se hva som skjer! Ja. Ikke vet jeg. Ikke vet jeg hva jeg skal gjøre heller. Jeg fikk ikke lyst til å rydde allikevel. Men jeg fikk lyst til å vaske klær. Så da gjør jeg det når jeg har lyst til det. Vi gjør ikke ting her som vi ikke har lyst til, eller? Jo da, noen ganger må vi faktisk gjøre det. Noen ganger så må vi gjøre ting som vi ikke har lyst til. Men det en del av livet. Gjør vi bare ting vi har lyst til å gjøre hele tiden, da får vi kanskje et morsomt liv, men ikke et veldig velfungerende et. Som for eksempel, har du en mobilregning du må betale, men som du ikke har så lyst til å betale, da det sånn, ja, da har du spart penger, men da har du heller ingen telefon du kan bruke. Så, ikke sant? Noen ganger så må man bare gjøre ting man ikke har så lyst til. Nå har jeg lyst til å vaske klær. Men jeg har faktisk ikke så mye skitten klær. Jeg kan røpe på senga. Det har jeg ikke så lyst til. Åh, jeg blir anpusten av å gå rundt og snakke samtidig. Vet dere hva jeg har lyst til nå? Nå har jeg lyst til å ligge i min store king size bed. Helt alene. Og så har jeg lyst til å se Grey's Anatomy. For det har jeg begynt å se nå. Begynte å se det for et par uker siden, og jeg begynner på sesong 3. Alldeles straks. Har jeg litt å gjøre? Ja. Men jeg trenger å ha en serie som varer lenge, når jeg ikke har det bra. Fordi da kan jeg ligge og binge dette her hele tiden. Og så kan jeg sette kameraet mitt på lading, fordi jeg ser at det ikke har strøm. Og sånn her ser kvisene mine ut, og huden min ut på nært hold. Og vet dere hvorfor den ser sånn her ut? Det fordi jeg noe som kalles menneske, og sånn det bare. Skal jeg bry meg om dette her når jeg har masse tankevirus? Nei.
Jeg trenger ikke enda en bekymring. Og jeg har vampyrtenner. Har du vampyrtenner? Nå skal jeg se Grey's Anatomy. Nå så klokka 3:15, tror jeg. Og jeg har ligget og sett på Grey's Anatomy i noen timer. Kjæresten min på vei hjem fra Sverige. Han var sikkert her om en time eller noe. Ja, det lørdag da. Vi har egentlig ikke noe... kjøpt biff og godteri, skriver han. Blir det sikkert biff til middag da? Det lørdag. Snart lørdag kveld. Har ingen planer. Tenker at det greit. Det greit. Man trenger ikke alltid ha planer. Og jeg egentlig en sånn person som litt sånn FOMO. Fear of missing out. Men missing out on what? Du svarer på noen flere spørsmål. Hvor lenge har du og typen din vært sammen? Vi møttes i september i fjor. Ble kjæreste i januar. Så vi har kjent hverandre over et år. Og vært sammen i snart et år. Beste år i mitt liv. Så klisjé er det. Men sånn er det. Synes jeg hørte en lyd. Hvordan møttes du og kjæresten? Vi møttes på Tinder. Hva var det beste du visste da du var barn? Det beste jeg visste var å spise nougatti til kveldsmat. Og det var sjelden jeg fikk lov til å spise nougatti til kveldsmat, fordi jeg ble så hyper. Men det jeg har lært er at i studier er at barn blir ikke hyper av nougatti. Jeg hadde bare ADHD. Så om jeg spiste 3 kilo godteri, det hadde ikke noe å si noe. Brun eller rød julebrus? Brun Hamar er fasiten. Jeg er helt enig. Jeg er megafan av den brune julebrusen. Og de som har som argument at ja, men den røde er best fordi at julebrusen skal være rød, sier bare litt. De kan ikke argumentere på smaken, det er bare fordi den er rød, og da er den best. Det er deres beste argument. De kan ikke argumentere på smaken på den røde engang. Hvor høy er du? Jeg er 1,69-1,70. Hva er din største frykt? Min største frykt er å miste noen som jeg er glad i. Vil du ha barn en gang i fremtiden? Det vil jeg absolutt. Og jeg har veldig lyst til å adoptere barn. Jeg har ikke tid til å spise yoghurten min. Jeg har så mye mat. Alt dere ser i skapsdøra her er mitt. Bortsett fra den First Price brusene. Og til og med ikke hører First Price brus. Jeg orker ikke. Men det er ikke bare det at ja, den smaker sikkert godt. Men tenk så mye drit som er i de brusene. Nei, fy faen. Hva skal jeg gjøre i dag da? Jeg må litt bæsje egentlig, men jeg var hos legen fordi jeg har hatt en hemoroid i rumpa så lenge, og den går aldri bort. Så sier hun at det er normalt da. Men den... Så jeg har fått egentlig en salve for den nå, men hun sa at den salven, den svir veldig. Så da tenker jeg, da vil jeg heller ha vondt noen ganger når jeg går på do, enn at det gjør vondt hele tiden fordi jeg må bruke salve. Vi tar noen flere spørsmål bare fordi vi kan. Hvordan roer seg selv ned når man er skikkelig lei seg og sinnet? Trekk deg fra situasjonen. Det er sånn, hvis jeg og kjæresten min krangler for eksempel, og jeg blir skikkelig sint, så må jeg bare gå, og så kan jeg komme tilbake igjen. Hva er dine planer for julen i år? Som jeg sa tidligere i denne videoen her, så var jeg hos mammaen til kjæresten min og familien hans i går. Spiste middag, og da begynte alle å snakke litt om jul, og så sa de at de skulle dra til besteforeldrene, og så sa de, hva tenker du, Nelly? Vil du være med? Jeg bare, åh! Ja. Så, jeg skal feire jul med kjæresten min og familien hans. Og det tror jeg blir veldig hyggelig. Kjæresten min sa at han hadde for noen dager siden at han hadde drømt om at jeg og han feiret jul sammen. Og at vi våkna på morgenen og hadde masse programmer som vi skulle se. Som vi lå og sov på PC-en i senga på julaften på morgenen. Og jeg bare, åh, det er så søtt! Hva vil du se på som et sunt forhold til seg selv og partneren sin? Altså, hva jeg vil se på som et sunt forhold, er jo at man får lov til å gjøre det man har lyst til, hver for seg, og at man på en måte får, at man er flink til å ha alene tid. Fordi å være i et forhold er jo et kjempepluss, men du må ikke miste deg selv i det. Det som er veldig forskjell fra det forholdet jeg er i nå til de som jeg har tidligere, er at jeg er 100% komfortabel med kroppen min. Jeg stoler 100% på han. Om vi er på byen eller om jeg er på fester, så er det nesten som at jeg ønsker at
jenter prøver seg, fordi jeg så trygg på han, at det bare morsomt for meg å se han avvise de, eller at han kanskje hyggelig med de, men det jeg som blir med han hjem den kvelden. Og det å ha, altså ikke nødvendigvis ha forståelse for hverandres problemer alltid, men at man har respekten for det. Jeg har jo en del problemer som han ikke klarer å forstå, fordi at han ikke sitter i det selv. Men han viser meg så mye respekt ved å spørre, ok, neste gang dette skjer, hva kan jeg gjøre eller si, hva kan du gjøre eller si for å hjelpe meg og for å hjelpe deg? Sånn at situasjonen ikke eskalerer, eller, og liksom, jeg begynner nesten å gråte bare jeg tenker på det, fordi at det er så deilig å ha en person som verdsetter meg så høyt, og som ser meg for hvem jeg er, og som gir meg det jeg fortjener. Og da er det så innmari lett for meg å gi kjærlighet tilbake, og så jeg har så mye kjærlighet jeg har lyst til å gi han, og som jeg aldri kommer til å gå tom for. At man har drømmer sammen, og man har mål sammen, og man er interessert da i å høre på hva den andre sier. Ja, jeg vet ikke, nå bare babler jeg om hvordan mitt eget forhold er, men alle forhold har sine krangler. Men bare man klarer å snakke rundt det, og gjøre sånn som kjæresten min sier da, sånn hva kan vi gjøre neste gang for at ikke dette skjer, for eksempel, er jo en bra ting. Skal vi gi oss litt med spørsmål da? Jeg føler jeg bare prater og gjør veldig lite i den vloggen her, men det er liksom, sånn her er hverdagen min. Jeg ikke har møter eller jobb, eller jeg prøver så godt jeg kan ikke jobbe så mye på lørdager, og søndager for den saks skyld. Har jeg lyst til å filme, så vil jeg gjøre det på de dagene jeg har lyst til å gjøre det, og sånn har jeg alltid sagt. Nå skal jeg se litt mer gress i nettet mitt, kanskje sove litt frem til kjæresten min kommer. Laga deilig middag. Mat. Liker du å være kjæreste med en YouTuber? Ja, ja. Jeg er sikker. Jeg liker ikke så godt å bli filmet med den bussen her. Så nå ser vi på Shall We Dance. Uten lyd. Så jeg fikk sånn følelse at jeg var hjemme. For at hjemme så pleier mamma dem. Og mamma får bare lage biff når jeg kommer hjem. Fordi jeg har snakket. Så dere nesten foreldre mine lager meg biff. Ja! Lille ungen vår. Da tenker jeg at den på tide å legge meg. Klokka er 1:30. Mens jeg driver med hudvår, så tenkte jeg at jeg kunne svare på noen spørsmål. Så ser jeg så rød jeg blir. Her er en som lurer på, hva er den mest pinlige historien fra barndomstiden din? Oh gosh. Ja, det var jo ganske pinlig. Og altså, jeg dreit meg mye ut da, som barn. Og ble kanskje litt fort pinlig berørt av meg selv og sånn. Men jeg husker veldig godt en dag jeg var på vei hjem fra skolen, og det her var før kusina mi flyttet, og da gikk jeg i 4. klasse, som var 3. klasse nå, på vei hjem fra sånn SFO eller et eller annet, da på vinteren. Jeg måtte så sykt på do, og så frøs jeg. Så da tenkte jeg, ja, hvorfor ikke bare tisse på seg på vei hjem? Så det var flaut sånn jeg kom hjem, for det var tante og ikke mamma som var hjemme, og tok meg imot. Det husker jeg veldig godt. Å nei, jeg satt av en sånn badehylle. Fordi jeg ikke har plass til å sette kamera her, som jeg har vist frustrasjoner for tidligere i videoen. Dette er de verste badehyllene jeg noensinne. Altså, det er ingen av dem. Det er bare sånn IKEA-drit. Her er den som skriver, hvordan blir influencer når du bare er en helt vanlig person? Jeg vet ikke, men om du har en interesse om sminke for eksempel, eller SFX, eller klær, eller hår, eller... Men hva med å bare spille på at du er en helt vanlig person da? Hvis du lager en vlogg som du kaller for en hverdag i en helt vanlig persons liv. Oi, den her er bra. Hva vil du bli husket som, både som influencer og privatperson? Jeg har ikke planer om å dø helt enda da, men det var en samtale jeg hadde med Joakim Kleven. Det var etter at han var her og spilte inn Under dyna med meg. Så begynte vi å prate om at liksom, visninger har sunket litt, at det har stresset meg litt, at folk ikke finner det jeg lager så interessant lenger. Og så sa han sånn, tenk på alt du har gjort for folk. Hvem tror du folk vil huske? En person som bare lager tullevideoer og underholdning? Eller en som er åpen om psykisk helse, og som redder liv, og som, altså sånn, sett på spissen. Og det er veldig sant. Det er bedre å på en måte treffe 10.000 mennesker med et sånt innhold, enn 50.000 mennesker med en jeg tester mat, på en måte. Så det ga meg veldig mye motivasjon til å fortsette med det jeg gjør, og så jeg vil definitivt bli husket som en person som gjorde mye da, for at andre skulle ha det bra. En person som var åpen og genuin og ekte. Og en som var ærlig om hvordan livet er for ganske mange. Da. Og som privatperson så vil jeg bli husket som en venn som
alltid hjalp til. En venn som på en måte du ikke trengte å si at hei, i dag har jeg en skikkelig drittdag, men at jeg ser det da, og spør før en person rekker å si at det var det dårlige. Men at jeg vil at en person skal føle seg sett, sånn at jeg sier det før de rekker å si det på en måte sånn, hei, jeg ser at du ikke har det noe bra. Så en sånn type person håper jeg at jeg vil bli husket for. Men en ting, hvis dere har kommet så langt i videoen som det her, kan dere kommentere et lille hjerte? Jeg pleier å gjøre det når jeg har litt lengre videoer. Det er bare fordi at jeg har lyst til å se hvor mange som faktisk ser lengden av videoene mine da. Fordi noen av videoene blir litt lange. Sorry. Hvor gammel var du når du fikk mensen? 15. Yes, dere, men jeg tror jeg gir meg. Jeg håper at dere likte vloggen. Gjerne skriv hvis dere vil at jeg skal lage flere sånne her type vlogger. Jeg synes hvertfall det var kjempegøy. Så take care. I love you guys. Sov godt. Ta vare på hverandre. Så snakkes vi i neste video, som forhåpentligvis blir løvetannbarna. Natta.